Hei, velkommen til Få deg hund med Steffen Lund. I dette informative hundeprogrammet på 3 episoder skal vi gå gjennom de 3 stegene ved å få seg hund. Men aller først skal vi ta for oss et spørsmål fra en av seerne. Hei, mitt navn er Trond Punktum. Ja, hvis hunden er så kraftig bra, hvorfor spiser han leksene mine da? Læreren min sprer vonde rykter på skolen at det er jeg som spiser disse bøkene. Og ja, ja, greit, jeg spiser bøker jeg også, men det er bare fordi jeg ikke klarer å se forskjell på kokebøker og vanlig middagsmat. Dette skyldes det faktum at jeg mangler noe som heter fotografisk minne. Alt jeg vil er at min lærer skal slutte å spre disse ryktene om meg. Kan du hjelpe meg? Da skal vi ta imot min første gjest, og det er Astrid S. Børs. Astrid S? Nei, det er jo jævlig, forvirrende. Da skal vi finne en hund. Da kan du hjelpe meg å skrive, da. Hvis du hjelper litt til her. Mens du skriver? Ja. Sånn, ja. Skal vi finne en hund? Må vi finne en hund på nettet nå her, da? Skal vi se. Nei, det må du ikke gjøre. Hva for noe? Hvis du trykker på back. Hæ? Nei, ikke trykk på den. Hva da? Ikke trykk på den. Hva da? Nei. Hva da? Hva var det? Slutt. Hva? Du trykker på backspace igjen. Skal vi se. Nei, ta, gi faen da. Er det backspace? Ja. Backspace, ikke trykk på den. Da forsvinner bokstaven din. Å, sånn, ja. Sånn! Ser ut som du har fått et virus her, Steffen. Ja. Kan kanskje hacke meg inn i mainframen i databasen og prøve å fjerne viruset fra innsiden av... Astrid S, begynn å hack! Da skal vi se litt på hunden da. Hva med den? Den var jo søt, den vil jeg ha. Ja, hva med den her da? Ja, men Ellen, se på den der også. Den var jo ekstra fin, den kan jeg tenke meg. Jo, men jeg tror denne her er bra, altså. Se på den der, da! Ja, men det begynner jo å oppstå et mønster her nå. Du peker bare på tegneseriehunder. Ja, da er det virus! Og virus en gang til. Jeg kan hacke meg inn i mainframen og fjerne databasen fra innsiden av systemet der hvor viruset er. Jeg er ikke vond å be! Hallo! Kom igjen! Den hunden der, den skal jeg ha! I neste episode skal jeg endelig få kjøpt meg den hunden, og det blir neste episode. Hender det du føler at du angrer på... At du angrer på så mye... At selv om du liksom har 60, 70, 80... Ja? Yeah.